peux coller. Bon, attendez, je vais faire un peu une chaleuse. Comment l'as-tu eu, Yams? Ne chauffeur. Alltid mellom 12 og 20 sekunder.
cool very much. And it feels like they just got her hand late. You know, with the sweet boat, the Cadillac, Grand Aspect Jet, you know. That comes from the story about going off the Cadillac. Well, one for the money, two for the show, three to get ready to go. Dang, go, don't you step in my blue suede shoes. But if you do, you think, well, I'm in my blue suede shoes. Well, if you knock me down, I'm going to step in my blue suede shoes. Slam my name on the blue suede. Og nå ligger vi trygt i kaj. Nå ligger vi trygt i kaj. Ja. Men jeg føler at vi er nesten, det er jo bratt bakke her inne på brua nå. Det ble det, for vi trimmet da vi kom inn. Vi har så mye sidevind, og derfor så var vi litt sen med å trimme tilbake. Derfor så ble det sånn. Så vi jobber med saken. Men det går bra å ligge sånn også? Ja, det er ubehagelig. Det er det som... Men ikke noe verre enn da? Nei, det er ikke noe verre enn det. Ja, det går bra. For det var litt viktig å komme inn i dag. Ja, det var jo litt spesielt, men klart vi tar ikke noen sjanse, men det er fint, det er gunstig vindretning, så det er ikke... Så det, men det som er, han varier veldig mye med vind, så han lå, det var faktisk oppi en par og 20, og alt mellom 12 og 22, og varier litt med retningen, så... Så det er det som i grunn av det verste, men i og med at retningen er grei, så det er nesten kajretning, så... Så det var det som berget å komme til land i dag? Ja, det var i grunn av det, så... Nei da, det er klart vi må jo besøke dem. Det var det jeg fikk jo mail ifra dem, så det... Så jeg visste jo det skulle være litt show her også. Jeg tror de vil bli veldig skuffet om vi ikke kom. Sparkepikkene fram. De kan danse sving også. Det er ganske beundringsverdig at de stiller opp nå. Det er herre vær. Jeg vet ikke om man er 6 grader. Regn og kuling. Ja, det synes jeg er tøft. Sommer-Norge. Ja, det er sommer-Norge. Men sånn er det. Det er store variasjoner fra... Nei, faktisk fra dag til dag. I går hadde vi det nydelige været, solskjen, stille nesten. Er det vinter igjen nesten? Ja, vinter, men det er jo sånn, ikke hva jeg skal si, gjennomsnittlig nordnorsk sol. Ja. Det må vi leve med. Ja, det må vi leve med. Sånn er det. Så, det her gamet blir det litt sånn. Forskjellig, så det er det som gjør det litt interessant også. Men du får jo vise hvordan det kan være også. At det ikke bare er solskjen og stille på kysten. Jeg synes det er veldig ordentlig at det kan være litt. Og du liker begge deler? Nei, jeg liker solskjen og stille. Men det er jo greit å få vise at det kan være store variasjoner. Det synes jeg ikke, så... Forsinka, men vi klarte å legge til i med ham. Og det tror jeg veldig mange er glad for, for her har de ventet besøk. Og her har de antagelig ventet ganske lenge og tynnkledd før hurtigruta kom. Hvor lenge har du stått der og frøser? Ganske lenge. Lenge nok. Så sier du sånn. Men det var en flott mottagelse det her da. Ja. Hvem er dere? Jeg heter Caroline Dolenen. Kristina Dahl. Henriette Eriksen. Vivian Thomassen. Benedikte Tetli. Er dere bare veninner, eller er dere i dansegruppen? Vi er bare veninner. Er dere fan av Elvis?
Nei! Er det kjølfiska? Ja. Tror den i hvert fall. Få vise frem da. Er det fra årets fangst? Ja, stort sett. Liker du det, eller bare later du som? Nei, det godt. Låst på en bette. Hva? Låst på en bette. Ja, men da klarer jeg ikke å si noe mer på en stund. Det greit. Det kanskje en fordel. Takk. Driver du å lage snacks? Ja da, vi har, du ser det gjengen jeg har med meg her, det jo dem som driver på ungdomsfiske i Gamvik kommune. Så det ikke dem som har tørka fisken, men sannsynligheten jo stor kanskje for at de har fisket det. For det dem som holder på med det her, derfor deler vi ut litt tørrfisk til dere, hvis dere har løst på. Og få med deg en og ta med ombord til resten av gjengen. Ja. Det grov redskap. Ja, ja, det må være litt grovt. Bare sjekk alle som har kommet hit! Woho! Hillbillies, den fineste jeg vet. Och nu var hon som kom och fick den var på lönn och tog den så är det hennes det privata är. Men bilden hoppas vi ska vara på båten. Det är ju Nordkilen, Kinnarodden som du knäppte på oss förbi. Så flott bilde. Jag vet om en plats du har, kan hänga då? Vad sa du? Har du ja, en plats du kan hänga då? Det ska vi finna garanterat. Thank you.
Vi har kommet i blest og regn, og her blir vi møtt av en cabriolet. Det vel ikke akkurat kjøretøyene ville tro at var det mest hensiktsmessige i Mehamn akkurat i dag. Hvem er det som kjører bilen her? Han som står der bak, hvor han? Få han fram! Er det du som kjører cabriolet? Ja, ja. Jeg gjør det. Gjør du det året rundt? Nei, jeg står inn en 10 måneder i året. Det er jo vinter. Men du synes det var finest å få han fram i dag? Ja, han har vært ute en stund. Men det var litt dårlig vær i dag. Så. Men det var jo... Om det hadde vært i går, så hadde det vært bra vær. Det hadde det. Freskt gjort. Er det bodyguarden? Dere ser litt skummel ut, men hvem er det egentlig dere vokter? Elvis. Det blir vel det. Men hvor ble det av han? Nei, vi måtte gjøre med han. Han var ferdig nå, så vi skal kjøre han hjem igjen. Ja. Beskytten for folkemengden? Ja, ja. En typisk utepils. Ja, men vi tar reklamen først. Det er så kaldt nå. Hallo! Hvor langt var det? Med ham så har vi bare lyst til å vise en beboer til, eller det vil si den er ikke hjemme, men det blir snart flere her, for se her da, ytterst på kaja. Det der er et egg av en Kjell. Kjell er ikke hjemme, men hvis vi flytter oss så kommer han kanskje snart. Og her blir det flere beboere i med ham snart.
Porten skal du ha. Porten skal du ha.
Ja, jag har ju faktiskt